gården her stranda langs med E18. Helvete, så var det bil. Bare på lignet her, bare for å dra igjen glidelåsene. Begynte å bli et sånt kaldt når den kom opp her. Snart får man bare kamera som drar og skruer seg av oss. Helvetes forbannet drit. Og det eneste du trenger å gjøre er å ta ut batteriet sånn og sette inn igjen. Så viser jeg at da det I gang. Kan ikke ha noe kommet I programvareoppdatering I GoPro hvis det noen fra GoPro som ser det. Eller som jobber med produktet bare... Kom med I løsningen da, forbannet drit!
krysset mellom Østerdalen og Gudbrandsdalen. Vi svinger her og kjører Riksvei 3. Videre med en gang. Jeg forlatt Alvdal, da det rett over 30 mil til hjem. Og det i hvert fall ikke noe stopp for Elverum.
noen kaffe nå. Tygde meg pølse. Dette helt konge. Jeg glad for siste etappe. Det sant? Siste etappen cirka 10 mil. Litt over, kanskje. Herfra og helt hjem. Så den tar vi en smil nå etterpå. Bare få putte ned på litt kaffe og litt drikke. Jeg har jo glemt av hele dag, synes jeg. Da satser vi på at siste går greit. Så har vi bare gjort seg klar. Ok, da siste 10 milene hjem. Vi kjører ved. Dagen etter at jeg skrøyt av at sykkelen gikk så jævlig bra frem og tilbake til Trøndelag, så står den her stranda langs med E18. Faen altså, og ikke skjønner jeg hvorfor, det er et strømproblem, så ikke jeg skjønner det. Så, får se om vi finner ut av det her.